og Guro ble enige om at vi skulle sove til vi våkna i dag, og ikke sette på klokka. Jeg forventet ikke å sove like lenge som Guro. Guro har ikke våknet enda. Klokka er 7:55. Jeg har vært våken siden før 6. Så ja da, det setter jeg pris på. Men sånn skjer, jeg tror jeg sovna før 12 i går, så det er ikke det at jeg nødvendigvis har fått, altså, jeg har ikke fått like mye søvn jeg kunne tenke meg, men sånn er det bare innimellom, spesielt for meg. Jeg har helt mistet evnen til å sove lenge. Jeg kan eventuelt våkne ganske tidlig og så sovne igjen etter en times tid, men det skjedde ikke i dag. Så jeg har redigert en TikTok som jeg nå skal laste opp både på Instagram og på hva heter det? TikTok. Og så vet jeg ikke helt hva jeg skal finne på. God morgen! I dag har vi virkelig tatt en sen start på dagen. Jeg våkna 7:10, men ble bare liggende i senga, og det trodde jeg skulle prøve å duppe litt igjen, men det gjorde jeg ikke. Men vi hadde avtalt at vi skulle på en måte ta det helt med ro i dag og stå opp når vi hadde lyst. Så jeg lå og tittet litt på TikTok. Og ja, tatt det helt med ro på starten av dagen. Det er deilig. Nå skal vi få satt i gang litt, kjørt litt ting til Kalparveien og ordnet og styret litt. Og det er jo greit det også, få gjort litt ting. Vi er straks klare til å kjøre til Kalbergveien. Vi har ikke sånn kjempemye som skal dit egentlig, men det er bare greit å få det vekk. Vi har også noen klær som vi hadde tenkt til å levere der, men utenfor her hos oss så står det sånne, ikke konteinere, men du har jo sånne dunker som står sånn litt sånn innimellom og sånn, som du kan levere til. Det er Fretex har vel egne. Hjembruken. Hvem? Flyktningshjelpen. Ja, Flyktningshjelpen har. Den som står utenfor her er jo Hjembruken. Ja, Hjembruken. Så vi fant ut at vi har lyst til å gi klærne i prøve å finne forskjellige sånne dunker i stedet for å levere alt i Kalverveien. Så levere mer sånn ting, gamle, ikke gamle, men liksom sånn boller fra kjøkken og sånn som vi ikke trenger lenger. Jeg har jo lagt bort mye av klærne jeg hadde på Thais. Nå har jeg på Thais nå. Sånn, ja. Bare telefonen. Ja, Pia kaster telefonen sin i gulvet. Stort sett på Thais nå, så har jeg har fortsatt Ekko-skoene mine, som ikke har fått solgt. De har jeg valgt å beholde der. Og så, ellers så har jeg masse klær fra Mikkel. Så det er mye mer sånn baby, eller ikke baby, barneklær. Så jeg prøvde å være så skrukkete som mulig med antrekket mitt, ser du sånn? Ja. Det skjønner jeg. T-skjorte er skruppet. Så ja, men jeg fikk jo solgt en, jeg fikk solgt tre, for jeg har lagt ut liksom, det er sånn 3-4 ting liksom i pakker da. Og jeg fikk solgt den ene bodypakka i går, så det var jo veldig kjekt, den fikk jeg sendt av går også. Så da, yay, fikk jeg solgt noe. Men nå skal jeg gå ut i bilen og ta imot gjennom vinduet, for det er sånn vi gjør det her om går. Kjapt antrekk i speilet, har på meg bukse, t-skjorte, jeg har tatt på meg jakke fordi jeg fryser. Fordi jeg snakket med han, veilederen min som jeg har møte med hver uke i stad, og i morgen så skal vi på et møte sammen med en tredjepart. Jeg driver jo nå her i en prosess der jeg skal prøve å få meg en praksisplass et sted, sånn at vi kan ikke bestemme, hva heter det? Hva ordet er? Avklare hvor mye jeg orker å jobbe og får til å jobbe. Og det gjør vi ikke ved å bare sitte og på en måte prate sammen. Jeg må prøve ut. Så i morgen så skal vi på et møte med en potensiell praksisplass. Noe som vil si at jeg allerede i dag friker ut, og angsten bare satt i gang med en gang. Men det er ikke det at jeg gruer meg, eller jeg gruer meg, men det er bare fordi at jeg er spent. Men dette er en typisk situasjon som jeg synes er skummel, og
veilederen min vet det veldig godt, så vi skal gå dit sammen. Han skal selvfølgelig være med på møtet, men vi skal ikke møtes der. Vi skulle gå dit sammen sånn at han og jeg kan prate på veien, og at jeg kan prøve å få litt kontroll på følelsene innen vi kommer dit. Krysser fingre for det. Vi har en pose med klær igjen som vi skal få putta i sånne kasser, eller hva vi burde kalte det. Og bortsett fra det, så er det rydda her. Til og med tørka støv i vindueskarmen har jeg gjort. Jeg gjorde det i går, da, men jeg glemte å vise det fram. Guro er en tur inn på Elkjøp. Jeg tenkte jeg skulle gå inn på Jysk en tur. Og i dag så er det til og med vær, så jeg kan ha på meg olajakka til bestefar. Det synes jeg er gøy. Jeg fant på Jysk spisebrikker. Jeg har hatt lyst til å kjøpe det til spisestuebordet. Jeg kjøpte 4 stykker, for mamma spiser jo middag her såpass. Så... Gud, du bare tuller bak kamera her. Spiser jo middag her såpass ofte at jeg tenkte liksom en til meg, Guro, mamma og Mikkel. Og hvis vi har en gjest, så trenger ikke Mikkel nødvendigvis da alltid å ha spisebrikken under. Men jeg likte at de var litt store. De var på tilbud, kostet 25 kroner, og så elsker jeg fargene på dem. Jeg synes de var liksom veldig fine, pluss at du har blått, du har grønt, så favorittfargene til både meg og Guro i dem. Sitter på gulvet igjen, fordi at jeg tenkte jeg skulle vise dere, fordi jeg kom over noe veldig morsomt når jeg gikk gjennom den boksen som jeg hadde fått med fra Petter i går. For jeg har nå pakket i hvert fall 2 esker som jeg skal ha med til pappa på fredag. Torsdag. For det første så fant jeg litt sånn tygdestykker, de er ikke tygdestykker, men de er litt sånn skorst. Men jeg fikk jo sånne Funko Pops av Pia med Ron og Snape i en kalendergang. Så kom jeg over en gammel Moss-avis, og så tenkte jeg, jøss, hvorfor alle dager har jeg tatt vare på den? Det kjennes også ut som det ligger. Ja. I den avisen så har jeg også tatt vare på 2 reklameaviser, det er ikke mye til. Jeg synes han virka litt tjukkere enn det han er, som han er vanligvis her, men jeg lurte på hvorfor jeg hadde tatt vare på den her da. Men det er jo fordi vi er på baksida. Det her er fra i mars 2021, så Mikke var litt over en måned. Han ligger jo i vogna der. Jeg husker ikke hvorfor. Jeg vet ikke hvorfor vi kom i avisen akkurat da. Men det jeg hadde lyst til å vise dere var... Jeg fant også diplomet mitt fra når jeg ble månedens medarbeider på Meny. Det jeg hadde lyst til å vise dere, nemlig, var fordi vi holdt på å leve selv her i går. Fordi jeg fant babyalbumet mitt. Da, for det første, så kan du se her. Åh, se så søt mamma er! Og jeg da. Men jeg synes ikke så godt. Her synes jeg mer. Nydelig. Ganske lik Mikkel som baby, egentlig. Men, det siste bildet av meg i det albumet her, er fra når jeg var 20 måneder. Og jeg holdt på å flire meg ihjel, fordi det er Mikkel. Altså, det er kun Mikkel. Så jeg vet jo at jeg ikke legger ut bilder av han, men jeg kunne like godt gjerne gjort det når jeg viser dere det bildet her. Det her er altså meg, når jeg var 20 måneder, som sagt. Det er klin likt Mikkel. Altså, det kunne vært han. Altså, jeg hadde ønsket jeg kunne holde opp et bilde av han ved siden her, så dere kunne sett. For det er altså så sykt likt. Fra frisyren. Nå har jo jeg klippt Mikkel selv, da. Jeg lurer på om kanskje mamma kan ha klippt meg her også. Men frisyren er ganske lik. Uttrykket i ansiktet, formen på ansiktet, øya, altså alt. Altså, det er Mikkel. Bare Mikkel er jo litt, han er jo 3,5 nå, motsetning til meg som var litt under 2 her. Men det er, altså jeg måtte sende det. Vi har sånn fellesgruppe med liksom alle besteforeldre og tanter og sånne ting. Så jeg måtte sende bildet der, så bare sånn, det er ikke noe, det er ikke noe tvil om hvem. Eller jeg sendte det kanskje ikke på Mikkel-gruppa.
Nei, du sendte den til meg og mamma og pappa, og så sendte og Elena. Du til Petter. Ja, det var det jeg gjorde. Jeg sendte den på, for vi har en fellesgruppe for mamma, pappa og Elena og meg og Pia. Så jeg sendte den der, og så sendte jeg den også til Petter og bare sånn, morgen, morgen. Så Petter, jeg fikk bare tilbake fra Petter. Ja, det er ingen tvil om at han ikke er blitt byttet om på sykehuset. Jeg bare, nei. Så det var ganske morsomt at jeg fant. Og så fant jeg også, og det var litt fint at jeg også fant, fordi jeg og mamma snakket om det her for ikke så veldig lenge siden. Og det er han her. Jeg tror jeg har vist den i en vlogg eller video før. Det er Lillehu. Og Lillehu var en kosebamse som jeg fikk velge selv. Jeg tror mamma sa jeg var rundt et år, ja. Så var vi i en lekebutikk, og så lå det da en svær dunk med masse lillehuer, og en dunk med masse selkosebamser. Og så fikk jeg da velge. Jeg valgte meg lillehu, Pia valgte sel, og lillehu var favorittbamsen min, altså hele livet. Jeg sover ikke med henne i senga lenger, da. Det skal jeg ha. Lillehu, som dere ser, så har han, jeg vet ikke om det er så lett å vise dere, men armene er sydd på flere ganger. Han er god og slitt. Dette var egentlig en sånn lapp hvor det sto ting på. Han het egentlig Lillehu min, men så hver gang jeg ble lei meg, så kalte jeg han for Lillehu. Og så til slutt så bare gikk det over til å bare være Lillehu. Men som dere ser her, han er så kost med, så liksom pelsen har blitt borte her. Og han betyr så sykt mye for meg, så jeg og mamma, vi snakket om han her for ikke så veldig lenge siden, for jeg visste ikke hvor jeg hadde den. Jeg visste jo at mest sannsynligvis lå han i en eske et eller annet sted, etter at jeg og Petter flyttet til barndomshjemmet, han og så tilbake igjen og sånn. Så jeg visste vel at mest sannsynligvis lå han i en eller annen eske et eller annet sted, men vi hadde ikke peiling på hvor. Og det gjorde meg veldig trist, fordi det var sånn, jeg hadde liksom, jeg ville jo ha han. Selv om ikke jeg sover med den i senga lenger, så har jeg jo lyst til at han vite hvor han er enda. Så jeg ble så glad når jeg så han i går. Så nå er han godt tatt vare på oppi en eske som skal få lov til å stå hos pappa. Så vet jeg hvor jeg har han hen. Jeg tror pappa setter pris på å vite at, at ansvaret om å ikke miste Lillehu faller på han. Ja, jeg kommer til å si det til dem på torsdagen at pappa, nå har du ansvaret for Lillehu. Don't screw it up, liksom. Vi sitter her i sofaen og tenkte vi skulle ha avsluttet, men vi har to bursdager først. Ja, skal vi se. Ja, det er Helene som har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og så er det... Ja, det er to bursdaghilsener til Helene, så jeg regner jo med at det er samme Helene. Så det er to fra samme person? Ja, til samme person. Den første er whoop whoop for Helene, whoop whoop. Gratulerer så mye med dagen. Håper du får en kjempefin dag med masse gaver, kake og søvn. Du er gull. Og nummer to er hurra hurra for VB-mor Helene. Grisene digger deg. Klemmer fra grisungene. Aha. Så det var, ja. Men da har vi skjønt det. Nå skal jeg sette meg og redigere. Pia skal redigere ferdig videoen som skal ut i morgen. Jopp. Så... Ja, tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.